Hallo Sogn. Da har jeg med meg Marte Hovland, den nye traineen i NFF Sogn og Fjordane. Og kan du fortelle litt om deg selv? Ja, jeg heter Marte Hovland, er 19 år, kommer fra Vik, men bor da på hybel i Sogndal for å spille fotball og jobbe. Og jeg er ferdig på videregående dette året, og har nå et friår for å kunne satse på idrettene jeg holder på med og jobbe litt ved siden av. Hvordan er det å jobbe som trainee her i fotballkretsen? Jeg begynte jo forrige uke da, så jeg er jo ganske fersk, men enn så lenge så har det vært veldig kjekt, og jeg har allerede lært masse nytt. Du har erfaring fra idretten, både fotball og friidrett. Er det en god erfaring å ta med seg? Ja, det tror jeg absolutt. Jeg skal jo være med litt rundt kretslag og Team Sogn og Fjordane i satsingsgruppa, der jeg skal være med og hjelpe litt inn mot skadeforebygging og sånne ting. Og da tror jeg at min erfaring som idrettsutøver kan bidra mye. Hvordan blir det å kombinere jobben med friidrett, fotball og kretsjobbing? Nei, altså, denne jobben passer meg veldig bra. Og jeg er veldig heldig fordi at det er fleksibel arbeidstid, så jeg kan jobbe litt når jeg vil. Altså, jeg kan komme på jobb, og så reise og trene, og så jobbe igjen. Så det er egentlig veldig ideelt. Selvfølgelig, det hadde jo aller best å bare kunne ha helt fri mellom øktene, men det er jo lurt å gjøre på noe sånn ikke blir helt lei. Hvor ofte er du trener? Jeg trener to ganger for dagen hver dag. Hva er det du satser mest på? Er det fotball eller friidrett? Før har det jo alltid vært fotball, og så har friidretten vært litt på siden. Mens nå, det siste året eller halvåret, så har det vært litt og litt mer friidrett, men jeg satser fortsatt på begge deler enn så lenge i hvert fall. Nå i sommer så var du i Peru og deltok på U20-VM i friidrett. Hvordan var det? Nei, det var veldig kjekt. Det var en veldig stor opplevelse. Og det er jo veldig tøft å på en måte kunne møte de beste U20 fra hele verden da, og måle seg opp mot det nivået. Så det var en veldig stor opplevelse og veldig lærerikt. Og så ble det finale på 1500 meter. Hvordan var det? Nei, det var utrolig kjekt, og da gikk jo som sagt over all forventning. Jeg kom på en sterk 9.-plass. Jeg følte jeg sprang veldig bra taktisk, og det er veldig kjekt å få til et bra løp i så store mesterskap, for det er jo på en måte sånne ting du trener fram mot da. Hvordan er det med friidrett når den er kommet nye i oktober? Hvordan er sesongen fremover da? Er det slutt da, eller? Banesesongen er ferdig, men nå i oktober så begynner terrengsesongen, som varer til desember, og så begynner innendørssesongen i januar. Og så i tillegg så spiller du på Sogndal FK Dame i andre divisjon, og en runde før slutt. Hva synes du om sesongen? Nei, jeg synes det har vært veldig bra. Hvis vi klarer å si noe i siste kamp, så havner vi på en tredjeplass, som var målsettingen vår, så det er jo kjempesjekt om vi klarer det. Jeg synes vi har gjort en bra sesong. Det har jo vært litt opp og litt ned. Altså, noen kamper har vi kanskje tapt eller spilt uavgjort, som vi burde ha vunnet, og motsatt. Altså, vi har vært fullt på høyde med de beste lagene i divisjonen, så vi vet at hvis vi spiller opp mot vårt beste, så er vi der oppe i toppen og kjempe. Men hvor viktig er det nå å klare denne tredjeplassen? Nei, altså, det hadde jo vært veldig kjekt å klare denne tredjeplassen og klare målsetningen vår. Så det er jo ganske viktig, men altså, det står jo ikke om nedrykk eller opprykk, så ja. Men da håper vi på en fin tid, både for deg på alle fronter, både med friidrett, fotball og jobben her i fotballkretsen. Og jeg takker for praten, Marte Hovland. Tusen takk.